Og så da for å se hvordan dette her systemet da som vi fødes inn i verden med, og som hele tiden da reagerer på erfaringene vi gjør oss, og som på, jeg kaller på en måte grunnmuren i personligheten vår. Så for å illustrere hvordan det er med på å danne oss som mennesker også inn i voksenlivet, så forteller jeg gjerne en historie om Hege som mister faren sin når hun er fire år. Og hun pleide å stå i vinduet og kikke etter han hver gang han kom hjem fra jobben, men plutselig da så kommer han ikke. Og dagen etter, han kommer ikke, og han er da død. Døde av hjerteinfarkt. Plutselig, uventet. Og Hege var veldig nært knyttet til pappaen sin, de hadde et veldig godt forhold, men han er plutselig bare borte. Og Hege står og venter på han i vinduet, han kommer ikke. Hege har en mamma som da ideelt sett skulle fortalt Hege noen historier, kanskje om noen engler, og passet på henne, trygget henne i en sånn situasjon, gitt henne en eller annen passespråk på hva som foregår, avhengig av hvilken fortelling man liker, som en slags buffer mot døden og det å bli forlatt. Mens moren til Hege, hun har ikke kapasitet til det, for hun blir så nedtrykt og deprimert når mannen hennes dør, så hun blir sengeliggende, og så hun ligger i senga og gråter. Så Hege blir på en måte avvist i døden på den ene siden, og i depresjon på den andre siden, og står midt i mellom dette. Det som utvikler seg mellom Hege og moren er da en veldig sånn destruktiv dynamikk egentlig, fordi at moren har ikke egentlig kapasitet til å ta seg av Hege. Hun får ikke den hjelpen hun skulle hatt da, og energien hennes er hele tiden i panikk- og fryktsystemene, for hun er hele tiden opptatt av, hvis mamma gråter, hvem skal ta vare på meg da? Jeg må passe på at mamma ikke gråter. Og det er en veldig sånn, når barn som har foreldre, hvor foreldrene føler for mye på egen regning og har for mye av sitt eget, vil prøve å gå på listesko på en måte for å passe på at foreldrene er i mest mulig balanse, sånn at de har noen som tar vare på dem. Så barn er først og fremst opptatt av at familien holder sammen, at de har en trygg, de lever i et trygt miljø. Hvis de opplever det, så har de energi til å utvikle seg og vokse opp. Men i motsatt tilfelle så vil de bruke ganske mye energi på å sørge for at de har trygghet. Så Hege er helt inn opptatt av å være blid og snill og på en måte litt oppoffrende overfor mamma, sånn at hun ikke går inn på rommet og lukker døra, for da er hun helt alene. Så frykten er da å være helt alene, og energien hennes er bundet opp i disse systemene. Det skaper en strategi hos henne, en slags en strategi hvor hun møter nye mennesker, men hun får ikke nok ros og oppmerksomhet, sånn at hun tror ikke så godt om seg selv, hun tror at hun må prøve å please andre for å bli likt, så ikke de skal avvise henne. Og når hun møter på skolen opp igjennom med den strategien, hvor hun prøver å legge seg litt under, være så snill som mulig for at andre skal like meg, så blir hun tråkket på. Da blir hun en mobbeoffer. Så hun er på en måte, ved å se litt ned og ikke ha så stor tro på seg selv, for hun har ikke fått utviklet seg som hun har ikke. Vet ikke hva hun liker, ikke liker, hvem hun er. Hun har ikke på en måte hatt nok mulighet til å finne seg selv, er da usikker på seg selv, og strategien er å legge seg litt under for å bli likt. Og da blir hun lett et mobbeoffer for personer som kanskje har noe av det samme bakgrunnen som henne, men en annen strategi i møte med sin egen indre usikkerhet. Mobberne kan være skrudd sammen, eller kan ha litt av den samme erfaringen, at de har lite folk på hjemmebane som tar vare på dem. Da føler de en slags, som barn vil man da bare føle at man er et hav av usikkerhet og angst, og for å skape noe som helst kontroll, så kan det være en strategi å legge seg under og prøve å bli likt, men det kan også være en strategi å prøve å tråkke på andre for å være på toppen, sånn at ingen kan ta meg. Det kan også føre til en følelse av trygghet. Så mobberen kan også ha denne uroen, men har kanskje et annet gemytt, kanskje en medfødt temperament som er litt annerledes, hvor de i stedet for å legge seg under, prøver å ta makten og være på toppen, sånn at de blir usårlige på sett og vis. Så Hege og mobberne kommer da inn i hvor de ensidig tråkker på hverandre og ødelager hverandre bare på sett og vis mer da. Så Hege, hun går gjennom en skolegang hvor hun ikke får med seg noe som helst av algebra, og det er ikke fordi hun er dum, men det er fordi at hun hele tiden frykter friminuttet. Og når du sitter da med en frykt for hva som skjer i neste friminutt, så lærer du ikke en dritt.
sånn det også I barnehage, så vær først og fremst opptatt av trygghet fremfor pedagogikk, så kommer pedagogikken etterpå, tenker jeg, for at du, så lenge du har et trygt og godt miljø, så kan man lære mye. Hege lærer ingenting, får ikke med seg algebra, når hun sitter med denne indre frykten hele tiden, og så energien har bundet opp I alarmberedskap. Overlevelse det neste frikvarteret. Men så vil hun kanskje tenke at hun dum da, etter hvert, ikke få med seg ting, og så blir det operativsystemet hennes, så hennes tanke om seg selv. Jeg dummere enn andre mennesker, og så lever hun ut dette, og I møte med livets utfordringer, så trekker hun seg unna, I stedet for å ta de mulighetene hun kunne kanskje klart, hvis hun hadde trent på de, eller forsøkt. Så sånn sett så bekrefter hun på en måte et mønster, hvor hun en slags dump hun ikke kommer opp av. Og det som da skjer med Hege videre at hun mangler en del fag når hun går ut av videregående. Hun har et destruktivt forhold til moren. De ensidig avhengige av hverandre. Ingen av de trygge på verden der ute. Og mor veldig avhengig av Hege. Og Hege finner at det vært en kjæreste som hun ønsker å flytte sammen med. Det fryktelig vanskelig hvis foreldrene avhengige av det. Hvis det bare... Og dette ikke sånn... Da sier moren til Hege at ja, veldig hyggelig det, du må bare flytte deg så farlig med meg. Jeg klarer meg, jeg. Sier hun. Og så smiler hun på en måte som virker falskt. For det som blir sagt at ja, sånn, det takka for å være mammaen din. Nå flytter du fra meg og la meg være her helt alene. Og så folk, avhengige foreldre, binder barna I en form for skyldfølelse når de prøver å løsrive seg, noe som gjør det for Hege ekstremt vanskelig å flytte sammen med denne kjæresten sin. Til slutt så klarer hun å løsrive seg fra moren. De ringes hver dag selvfølgelig og har en veldig tett kontakt, men hun har klart å komme seg ut med masse skyldfølelse overvunnet denne skyldfølelsen på en eller annen måte, og så flytter hun inn med Jørgen, og så er dette I sommerferien, så de veldig forelsket, går veldig fint, og Jørgen, og begge to har ferie, så dette går bra. Men Jørgen, han snekker, så han begynner klokka 8 på jobb hver morgen, så klokka 7:30 så går han. Så når hverdagen kommer, så skal Hege, hun skal lese algebra på dagtid, gå på kveldsskole, mens Jørgen skal på jobb. Og I det Jørgen går ut døra, og døra smeller igjen, så får Hege det hun tror et hjerteinfarkt, for faren døde av hjerteinfarkt, og hun blir bare rammet av en kjempesmerte I brystet. Det svimler for henne, hun svetter, og hun ringer til Jørgen og sier, du må komme tilbake, jeg dødssyk. Og han kommer tilbake, hjemme med syk kjæreste. Hun går til fastlegen finner ikke noe, blir henvist videre, finner ingenting, sier, du er egentlig frisk. Så hvert så ser han at hver morgen når Jørgen går, døra smeller igjen, så kommer denne kroppslige smerten og følelsen, hvor hun først trodde hun skulle dø, nå ser hun at det handler om at Jørgen går. Og den døra som smeller igjen, det den samme døra som smeller igjen når mamma ble deprimert, eller når pappa gikk uten å komme tilbake igjen. Så når døra smeller igjen, så det en 95% av henne forventer da at nå du helt alene, og ingen tar vare på deg, og du kommer til å dø. Og reagerer med denne alarmberedskapen. Disse 5% vet at Jørgen skal bare på jobb og kommer tilbake klokka 4. Men de 5% blir overdøvet av de 95 andre veldig lett. Og det skjer med oss. Vi fanges veldig lett av disse gamle følelsene som frosset fast I fortiden, og fornuften vår vil koble helt ut. Så uansett hvor mye du vet om at Jørgen kommer tilbake igjen, så vil ikke det klare å stange hennes automatiske reaksjon på dette her. Så det som skjer da med Jørgen at han mye hjemme, av og til man reiser hjem på dagen og så videre, men også til slutt så sier sjefen til Jørgen at hvis du skal være hjemme syk kjæreste, så må vi finne noen til å erstatte deg, for du kan ikke ha det sånn at du borte så mye fra jobb, så da må han begynne å gå på jobb, selv om han føler han burde vært hjemme. Og på jobb så han dårlig samvittighet for han der, og når han hjemme så han dårlig samvittighet for han ikke har på jobb, og han føler seg på en måte kvelt i dette parforholdet. Når han på jobb, så går Hege I en form for panikk, men så avtar det. Altså, det går opp, og så går det ned. Og da hun I den depressive fasen. Da skal hun lese algebra. Det går ikke I den depressive fasen, så hun får egentlig ikke lest. Hun bare teller timene til han kommer tilbake igjen. Hun på en måte går og venter, og egentlig gleder seg at han kommer hjem. Men når ettermiddagen kommer, så Jørgen innom og handler. Så treffer han en kompis, slår han prat, kommer han et kvarter for sent hjem.
har han 30 tekstmeldinger på telefon. Hvor du? Når de kommer hjem, så krangler de. Og det alltid et eller annet å krangle om. Og da skjer det samme som skjer på IKEA, skjer på en måte i Hege sitt liv i voksen alder. Panikk, depresjon, krangling på ettermiddagen. Og det avvisningens kretsløp. Det den avhengige personen, sånn som Hege hun ville, når hun kommer til Solvang, vil hun kvalifisere for det man kaller en avhengig personlighetsforstyrrelse, fordi hun har alt for mye av sin energi bundet opp i panikk og frykt for å bli forlatt, for hun har ikke trygg på seg selv. Hun har aldri fått anledning til å bli trygg på seg selv. Så hennes strategi å klamre seg til mennesker som virker sterkere enn henne selv, og i det hun klamrer seg så hardt til dem, så føler de seg kvelt, og hennes største frykt å miste dem, og det blir en selvoppfyllende profeti. På en måte. Fordi at når hun klamrer seg, så orker de til slutt ikke å leve sammen med henne, og forlater henne. Så sånn gjentar på en måte mønstret seg i Hege sitt liv, klamrer seg for hardt til folk i en frykt for å miste dem, og så mister hun dem. Sånn som det alltid har skjedd. Og så forsterkes den ideen om at alle jeg liker, alle jeg glad i, de kommer til å forlate meg. Så hun møter alle nye situasjoner med det i mente, og den forventningen, noe som gjør at hun også blir forlatt. Vanskeligheter med å ha veninner, fordi at når hun for eksempel ringer en veninne, for henne så med en gang gjør en god, så det å ta til telefonen, det en slags livlinje for å føle seg trygg, så hun ringer til en eller annen veninne. Men når det kommer Hege på displayet, så tenker hun, å helvete, hun ligger aldri på. Hun prater i timesvis, så dermed så slutter de å ta telefonen, fordi at hun ikke, selv disse separasjonene hvor hun må legge på røret, gir den smerten, så hun vegrer seg for det, noe som gjør at hun drar ut telefonsamtalene og blir en slitsom person å være sammen med. Sånn blir hun på en måte avvist av vennene også, til syvende og sist. Når jeg jobbet på døgnpost, for folk i krise på en måte, så møtte jeg mange mennesker som har for mye energi bundt opp i dette panikksystemet, og på en eller annen ubevisst nivå så prøver de å gjenskape den ideen de har om at alle som betyr noe for meg kommer til å avvise meg. Og de går ikke og tenker det bevisst, men ubevisst så det et mønster som gjentar seg i livet deres. Og på en døgnpost hvor jeg jobbet, så utspiller det seg på den måten at de kommer og spør meg om et eller annet 3:50. De vet, de spør meg om noe veldig viktig, 3:50, og de vet at jeg går fra jobb 3:30. Og det betyr at jeg nødt til å avvise de. Når jeg har de på kontoret mitt, og en time var i 45 minutter, så vet jeg at når 45 minutter gått, se på klokka, du vet jeg har en ny pasient. Hvis jeg ikke da sier det, så det ofte sånn at jeg på en måte nesten må kaste de ut av kontoret, skyfle de ut, vanskelig å få avsluttet. Og der bekreftes avvisningen. Ja, ikke du heller synes like meg. Du også avviser meg. Akkurat som 3:30 så blir de avvist. Så avvisningen blir et mønster som hele tiden gjentar seg i livet, og som de ubevisst søker imot, for da ting i balanse. Jeg en person som blir avvist. Og da det viktig, i stedet for å bare gjøre det sånn med høflighet, ja, unnskyld, ja, liksom hele tiden på røde, så avvisning blir en faktum, løfte opp og si at, vet du hva, nå skjer dette igjen. Når du ikke går, når tiden over, så blir jeg nødt til å avvise deg. Jeg blir nødt til å presse deg ut, det ubehagelig for meg, og det gjenskaper det mønstret du har på alltid oppleve deg som avvist. Med en gang vi kan sette språk på det, se det, så har vi muligheten for at vi ikke gjenskaper mønstret. Og det vil være terapi med Hege, det vil være å gjenfortelle historien hennes. Se på avvisningsmønstret som gjentar seg hele tiden, så i stedet for å være fanget av det mønstret, se dette mønstret. I det hun ser det, så kan hun lage strategier for å unngå det. Telefonsamtaler, aldri mer enn 3 minutter, så det du som legger på. Pass på at det du som sier, jeg må gå, eller vi snakkes. Legg på. Gjør ting i livet ditt, og forvent at da kommer denne smerten. Vit at denne smerten et slags ekko fra fortiden. Se den, ikke være fanget av den. Det vil være terapi med Hege. Det handler om selvfølelse og tro på seg selv mye. Så, ja. Så poenget at dette vil ende ut i 4-5 forskjellige fire forskjellige personlighetstyper, men erfaringene våre, hvis vi har mange erfaringer som på en måte setter oss i en av disse, eller hvor vi har for mye energi bundet opp i noen av disse destruktive systemene, ikke det systemet, så kan det skape en skakk grunnmur. Og hvis den veldig skakk, så vil man i psykiatri kalle det en personlighetsforstyrrelse.